Sikkerhetsmuseet over sikkerhetsbeltet fastspent. På storlegg og bord gir loddet posisjon samt rømningsveier fri for håndbagasje til skiltet med setebeltet er slukket. Vær forsiktig med håndbagasjen, slik at ingen bagasje faller ut, og følg ut av flyet tegnskilter slik at du ikke glemmer igjen noe om bord. Vær oppmerksom på nivåforskjell mellom flyet og broen, eventuelt knappen når du går av. Røyking er først tillatt i oppmerkede røykeområder. Så til at en hyggelig tur sammen med oss i SAS og Star Alliance. Vi takker for nå og ønsker velkommen tilbake. Ønsker alle en fin kveld. Welcome to Trondheim. For safety reasons, please keep your seatbelt fastened. Keep seatback and table upright and escape routes free from cabin baggage until the seatbelt sign has been switched off. Please be careful opening the overhead compartments as cabin baggage may fall out. Before leaving us, ensure do not leave any belongings behind. When disembarking, be aware of the difference in between the aircraft and the jet bridge or stairs. Smoking is only permitted in designated smoking areas. We hope that you enjoyed Friday's Starlines and look forward to seeing you on board again. Thank you and goodbye. Wish you all a pleasant evening.